Da har vi lagt til kai her i Store Kvalfjord, heter det vel her. Og her skal vi være noen dager fordi at det ble mye skitvær, mye vind. Tenk vi bak her, er det kanskje lunt og trygt å ligge. I hvert fall så ser det sånn ut. Det skal skje i kveld. Så her blir vi å surre noen dager, så får vi se hva det her bor. Cirka 20 fastboende her på Kvalfjord. Det er en liten plass, men her har det vært fiskebruk og butikk. Det har vært et senter i gamle dager. Nå skal vi færre kinke litt på det. Er du fornøyd med dagens ekspedisjon? Ja, ja. Jeg er nå bare her og ser. Ja, ok. Men det er du som har drevet det her i alle år. Ja, det er jo siden i 1960. Å ja. 62 tror jeg det var jeg kom til. Da drev du med det her. Ja. Ja. Så det er nå i hvert fall 60 år siden. Ja. Jeg har sett store ting siden da. Det har du jo gjort. Jeg har jo bygd det ut, men jeg bygde jo alt for nytt. Så det gikk, jeg gikk jo konkurs. Oi, jeg gjorde det? Men nå er det oppe og går igjen i hvert fall. Ja, men det er jo leid ut til det lakseoppdrettet. Ja, ok. Det er hele greia. Ja. Jeg har sagt bare det. Det huset der skal jeg ha. Ja, ok. Men selveste båten løper, altså, det? Ja, og kaja. Ja, og kaja. Det går den rett til alt da. Åja, leverer. Store korsene, hvis de har få. Det er litt dit. Når man er her i Store Kvalfjord, så må man alltid gå og se litt på denne brua her, for det er en utrolig artig greie. Den svinger seg voldsomt, som Venke sier. Jeg kaller det for en svingbru. En som ikke liker å gå på denne brua, det er jo lurken. Det var djævels! Hæ? Det var heldig, vi kom og løp oss inn. Ja. Og fikk på taket. Fikk opp da på taket. Fikk taket på, og så åpnet himmelen sluser seg. Det ser ikke ut. Jeg kan si mye om denne turen vi har hatt så langt, men det har ikke manglet på vær.
Det er utrolig mange fine, idylliske plasser rundt på kysten, men ofte så er det litt mye sånn, ja, ting som bare står igjen fra på kaia. Det blir jo sånn, det er ikke bare her det er sånn, det er jo stort sett overalt, men det verste er kanskje det som er under vann. Som du ser der nede. Utrolig trist er det i hvert fall, men det meste av det som ligger her er nok fra en tid da man tenkte at havet var en plass hvor du bare kunne droppe alt det er klart å ta imot. Men vi vet noe i hvert fall bedre nå. Det gjør man ikke. Havner vi til slutt i Kipparefjorden. Fantastisk sted. Helt rått. Hit kom vi inn i natt, eller går kveld, med båten Thalassa. Den ligger der. Med Trine og Jonas. Og vi har vært på øyen her. Plukket multe. Og rype har vi sett. Og det er bare helt rått. Og veldig god beskyttelse mot vind og vær. Nå har det ikke vært mye vind og vær, men det er så fantastisk sted å være her. Så her skal vi nå være en stund og kose oss. Ja, kommer til land. Hvor skal vi nå? Nå skal vi bare plukke multebær. Er det multebær her da? Åh, det er sinnssykt masse. Ja, nå skal vi sikre julaften og mer til. Hvem som er med oss? Det er jo Trine og Jonas fra Thalassa, båten til Thalassa.
fornøyd? Hæ? Er du fornøyd? Veldig fornøyd. Men vi har sett så mye før. Tenk hvis alt dette hadde vært helt modent nå. Ja. Vi hadde jo plukket oss ihjel. Nyplukka. Nyplukka. Blodfersk. Mm-hmm. Nå skal vi ta en tur bort på der og sjekke litt på et vann, fiskevann, og se oss litt rundt. Vi har jo stort sett bare ligget i anker og koset oss og plukket multe, sett sel. Så nå blir det en siste ekspedisjon. Flott. Ja, nydelig. Hva dere syns? Nydelig her. Ja. Er det her som vi drar tilbake til? Vi kommer tilbake i sted? Ja. Lett. Mange ganger. Mye hul. Ja. Det var stort her. Hva heter vannet, du som husker navnet? Buksebeinvannet. Buksebeinvannet, ja. Artig navn. Kreativt. Hæ? Kreativt. Ja. Det var noen som har vært båt på buksebeinene her og så. Nå skal vi dra videre fra denne kjempefine plassen her. Dette er Kipparfjord på Sørøya. Vi har vært her i to runder nå. Først var vi her i to døgn, og så for vi til Hasvik. Så kom vi tilbake hit i går og vært her i natt. Og vi har faktisk plukket nesten 10 kilo multer her. Det er et helt utrolig sted. Men nå skal vi bevege oss litt. Vi skal prøve å se hvordan det er på vinden på seilene. Så vi får se om vinden vil føre oss dit. Musikk.